takk, president. Jeg vil også takke representanten Dåvøy som reiser denne problemstillingen. Jeg tror det er viktig og nødvendig at vi har en kontinuerlig debatt om det. Det var oppløftende å høre representanten Toppe som erkjenner at det er store utfordringer, og har mot også til å si og tør å si at det er en tillitskrise mellom ledelse og tillitsvalgte om denne prosessen i Oslo-sykehusene. Det var faktisk en viktig erkjennelse. Som ikke statsråden vil lytte til opposisjonen, så bør den i alle fall lytte til den beskrivelsen og de bekymringene som representanten Toppe fremførte. Hun har tydeligvis mer kontakt med den virkelige verden. Når det gjelder representanten Kari Henriksen, så prøver hun å fremstille det som om opposisjonen er imot omstillingsprosessen. Nei, president, det er vi ikke. Vi er for noe som vi mener er en helt nødvendig omstilling. Det er tempoet som vi bekymrer oss for, og ikke minst på bakgrunn av alle de bekymringsmeldingene som kommer inn til oss. Den tillitskrisen som har oppstått mellom tillitsvalgte og ledelsen på sykehusene, og som også fylkeslegen og Helsetilsynet har påpekt og mener er alvorlig. Denne omstillingen som nå skjer ved Oslo universitetssykehus, gjelder jo også for så vidt Ahus, og har jo da også fått konsekvenser for det sykehuset og for befolkningen i Akershus. Mange er nå utrygge på situasjonen fordi det i den senere tid har kommet til dels alvorlige bekymringsmeldinger fra leger, sykepleiere og andre ansatte, og fra pasienter som sogner til Ahus. Også fylkeslegen har kommet med en sterk bekymring. Og lokalsykehusansvaret for Alna bydel i Oslo og Follo-kommunene ble jo blant annet overført til Ahus ved årsskiftet. Og dette har økt pasientgrunnlaget for Ahus med 160 000. I tillegg så er jo Ahus fra før lokalsykehus for hele Romerike, og Rømskog i Østfold har bortimot 500 000 mennesker som nedslagsfelt. Og ved Ahus så har de fremdeles en krevende bemanningssituasjon på grunn av problemer med rekrutteringen av nytt personell, og som de fremdeles ikke har fått på plass. Og i Romerikes Blad 25. november, det er bare en par dager siden, så står det at Ahus må kutte kraftig. De må altså kutte 360 millioner i sitt budsjett for neste år, og de sier at det klarer de ikke å unngå uten å nedbemanne, til tross for at de har for få folk fra før. Og det skal ikke så mye innsikt, president, i hvordan helsevesenet fungerer, for å skjønne at dette kan gå utover tilbudet og pasientsikkerheten. Jeg fikk inntrykk av at de fleste fra posisjonspartiene og statsråden som har hatt ordet her, er ganske fornøyd med hele prosessen, og det står i ganske sterk kontrast til det som leger og sykepleiere og andre ansatte forteller oss. Så det virker som det er en stor avstand når det gjelder virkelighetsoppfatningen. I tillegg til det jeg har nevnt, så har jo også Arbeidstilsynet gjentatte ganger kommet med pålegg om å gjenopprette balansen mellom oppgaver og ressurser. Det har vært gjentatte brudd på arbeidsmiljøloven, og som også har resultert i en politianmeldelse ved Ahus. Det er altså over 20 000 brudd på arbeidsmiljøloven, og pasientombudet i Akershus er også sterkt bekymret. Så president, jeg mener ikke å svartmale. Tvert imot, jeg mener å være realistisk og få på bordet hva som er de egentlige utfordringene for denne prosessen. Og jeg håper statsråden kan skaffe seg en bedre virkelighetsoppfatning enn det jeg har inntrykk av at hun nå har. Jeg tror det er veldig viktig for at den skal komme videre, og at man får gjenopprettet en tillit mellom ledelse og de tillitsvalgte på sykehuset for å få denne prosessen på skinne igjen.
Og da kan det være mulig at man må kjøre litt roligere for å få det til.